Da neste taler ut, Terje Aasland fra sentralstyret. Vær så god, Terje. Ordet ditt. Takk for det, kjære partivenner. I dag over 210 000 arbeidsledige. I 2050 trenger Norge 1 million nye jobber. Fram til 2030 skal klimagassutslippene kuttes med 55%. Og i samme tidsrom må vi øke eksporten utenom olje og gass med 50%. Oppgaven er enorm, og løses ikke av høyresidens enkle retorikk og fravær av konkret politikk, men av en aktiv og tydelig næringspolitikk hvor Arbeiderpartiet har begge hendene på rattet. Det handler om arbeid til alle, om en sterk velferdsstat, og om å kutte klimagassutslippene slik at jobber skapes. Finansminister Sanner sier offentlig kapital fortrenger privat kapital. Næringslivet sier det motsatte. En finansminister som ikke forstår næringslivets behov er alvorlig. Senest i går ringte en industrileder meg. Han var frustrert. Det gjaldt en satsing på infrastruktur for hydrogen i Norge, men rammebetingelsen og risikoavlastningen var for dårlig. Det naturlige spørsmålet til denne industrilederen er jo, hvordan kan staten i partnerskap med din bedrift sikre at investeringen kommer i Norge? For å kutte klimagassutslipp og skape nye jobber. Men slike spørsmål stiller jo ikke Høyre folk. Det er mange eksempler på at Høyre-regjeringen ikke forstår næringslivets behov for en aktiv næringspolitikk, om hvordan man i samspillet mellom staten og de private kan utløse de mange mulighetene for å skape verdier og jobber rundt om i landet, by og land, hand i hand. Skal vi løse de store utfordringene, kutte klimagassutslippene, øke eksporten og skape nye jobber, så må vi ha en Arbeiderpartileder regjering med Jonas som statsminister. Derfor må blikket rettes mot 13. september. En valgseier kommer ikke av seg selv. Den kommer av god politikk, et samstemt lag med arbeidslyst, og at vi bruker de 151 dagene som er fram til 13. september særdeles godt i møte med våre velgere. Takk for oppmerksomheten.